Hallo folkens, hjertelig velkommen til en ny video her på kanalen. I dag så blir det en solorunde. Vi skal prøve oss på Jetpack Skybase. Dere har spurt om det, og jeg bare, ja, ok, kanskje skal gjøre det. Det er så kult. Og før vi begynner, husk å legge inn en like hvis dere digger challenges og Fortnite og kanalen vår. Dere er så superkule. Så vi prøver å nå 1500 like. Det hadde vært superkult. Så vi bare kjører på, eller? Let's go. Rolig da. Rolig retail er alltid chilleren, så vi ser. Skal jeg begynne da? Dude, pistolet da? Ja, revolver funker da. Wow! Dude! Take a chill, man. Take a chill. Hissefyr, ass. Åh, gjett om vi skal snipe. Det er her det skjer, dette. Se nå. Hey, what? Vi må bare flippe. Vi må bare gå. Kom igjen. Hvor er det du? Hvor er fyren da? Det her funker, ass, altså. Ah, please si at du har på. Yes, bro. Thanks, man. Alt hyggelig, alt hyggelig. Jeg tar med deg, jeg. Oh my god, dude. What? Say what, dude? Kom da. Pick it, da. Oh my god. Jeg mener altså, hvis det er en bolt som dere sikter på deg, ikke pikk, da pikket jeg alt for lenge faktisk, men whatever. Vi vant ved, ass. Ai, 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 let's go, dude. Hva slags annet ditt er her, da? Vi prøver å dobbelt. Ei, det er faktisk jetpack her, jo. Hva er det der, ass? Funker der. Yeah, boy! It's yeah, boy! Vi trenger fortsatt shield, ass. Så rart at vi ikke finner noen skilder nå. Nei, der er det faktisk tactical. Ta det, ass. Nice. Nice er den. Ta det skilder her ute. Litt dumt, men whatever. Ok, bra. Grenade launcher. Nei, jeg dropper det. Jeg dropper grenade launcher. Whatever. Vi får bare kjøre på. Vi må lute litt ressurser, egentlig. Vi trenger ressurser. Jeg skal prøve meg på Skybase. Min store plan, altså, det er så vanskelig å få det til, ass. Folk er så oppsporet, da, med Skybase. Ohohoho! Dudes! Oh my gosh! Kødder ikke, ass! Når jeg har sniperen min, så er det liksom ultrafarlig, ass. Det er dangerous. Oh my gosh! Verdens beste følelse er å treffe med sniper, sånn der. Er ekstremt deilig, liksom. Bare bygge oss inn, og så tar vi der medkit der fort og gærlig. Let's go! Vi kan egentlig stikke bort hit, så lager vi Skybase herfra, tenker jeg. Jeg tror vi skal ha nok med ressurser til det. Får bare pelle oss opp. Oi. Ei.
Ja, dude, vi burde løpe snart, ass. Det er umulig å bygge skybase, ass. Folk bare blæster det ned, ass. Helt sjukt. Er det mulig? Ah, ok, vi må hakke litt, Vi har fortsatt nok til skybase. Jeg tror vi skal prøve det. Jeg tror dette skal gå bra. Vi kan bygge med stormen, faktisk. Vi trenger ikke å stresse det hele tatt. Bare, jeg får bare holde meg i bevegelse, så de ikke ser at jeg bygger. Kan de se meg, tror jeg? Bygger opp. Sakte, men sikkert, så tror jeg at dette kan gå, altså. Dette går fint, dette. Dette går så fint, så. Jeg tror det er umulig for folk å skyte meg, altså. Jeg tror ikke de klarer å treffe meg på fem flate. Jeg kan egentlig snipe det der, ass. Så jeg går for det, så jeg snipe det. Kan prøve. Nei, han beveger seg alt for mye, vet du. Er det som er greia? Ok, da. Bygger med stormen. Jeg må ikke bli sett nå, altså. Skybase er farlig, ass. Kødder ikke med det der, ass. Vi har liksom high ground på alle sammen, liksom. Han bare chillen hit, se nå. Han er så ferdig, ass. Hvorfor treffer vi ikke? Vi har så mye ammo. Boys, vi lever en ass! Oh my god. Er den inni der, eller? Du, det er bestbrett, ass! Hvor er den? Åh, oh, tenk om vi får til noe fett nå. Jeg kan ikke ta skade fra stormen, i hvert fall.
Hvor fyren da? Åh, det blir skikkelig, skikkelig sneaky, ass. Klarer vi dette, tror jeg? Skal vi skyte den? Skal vi skyte den? Oi! Han beveger seg, han skjønner ikke at det her, vet du. Han skjønner ikke hvorfor han forlatt deg. Slutt å bevege deg, slutt å bevege deg! Dude! Oh my god! At ikke vi treffer, ass! Oh my god, dudes. Han har ikke skjønt det enda, så han har ikke skjønt at jeg er her oppe enda. Er det mulig? Altså, det her er jo superkult. Herregud. Altså... Klarer vi liksom å... Han har ikke skjønt det, han skjønner ikke hva som skjer! Åh, oh, dude! Jeg tror ikke han skjønner noe, ass. Ok, hvis jeg prøver å shotgunne han, vi skal rett ned. Se nå. Vi har det. Ok, så nå har han tagget, vi har i hvert fall tagget han, så det er basically one pumpershot, da. Ok. Se nå. Klarer vi dette? Han skjønner ingenting. Hva er han driver med? Hvorfor ser de ikke opp? Er det mulig? Akkurat dette skal vi klare. Kom igjen, Lloyd! Ok, er vi klare? Snart klare. Hva er det han driver med? Se på han! Han klikket på fyren, ass! Å, gud av meg! Han skjønner ikke. Dette er det kuleste ever, ass. Se på fyren, liksom. Ok, dude. Er vi klare? Skal vi gjøre det her? Jeg bare håper ikke han ser opp. Jeg kunne ha tatt den for lenge siden, men... Nå blir det skrevet at han skjønner ikke. Se her, nå skyter han bare for harde livet. Å, herregud, jeg har aldri... Jetpack Skybase, endelig klarte vi det. Jeg håper dere likte videoen, og husk å legge inn en tommel opp hvis dere vil se mer Skybase, for det er virkelig awesome, det er altså. Vi snakkes, folkens. Ha det godt da.